For første gang på 50 år foreslår regjeringen en ny abortlov i Norge, men det er helt uvisst om den får flertall. Ja, dette er endringene regjeringen vil gjøre. Retten til selvbestemt abort utvides fra dagens uke 12 til uke 18. Fosterreduksjon, også kjent som tvillingabort, skal igjen være selvbestemt frem til uke 18. Og dagens abortnemnder erstattes av nye nemnder som skal ledes av en lege, og der kvinner skal utgjøre et flertall. Og det skal være frivillig for den gravide å møte der. Helsepersonell får en lovfestet rett til å reservere seg mot aborter. For at disse endringene skal gå gjennom, må 85 av Stortingets 169 representanter stemme for forslaget, og det kan stå på bare noen få stemmer. Senterpartiet har tatt dissens på to av punktene. Han kommer med et varslet budskap om at Arbeiderpartiet ønsker utvidet selvbestemmelse for kvinner. Men regjeringspartner Senterpartiet støtter ikke kjernen i lovforslaget, nemlig utvidelse av selvbestemmelse til 18 uker, også for fosterreduksjon. Det har vært kjent over lang tid at Arbeiderpartiet og Senterpartiet har noe ulikt syn på et par av spørsmålene i den nye loven. Ikke et par, men ganske sentrale problemstillinger i loven. Ja, det er to sentrale problemstillinger. Vi er enige om alt det andre. Familieministeren sier i dag dette om lovforslaget. Vi mener at uke 12 står seg. Når det gjelder fosterantallsreduksjon, så har vi også et ulikt syn enn det Arbeiderpartiet har. Stortinget er nesten delt på midten, og flere partier fristiller sine representanter når loven skal stemmes over der. Bør ikke en lov av denne karakteren skje med et større flertall enn noen få stortingsrepresentanter? Da abortloven ble vedtatt i sin tid, for nesten 50 år siden, så var det et knapt flertall. Nå gjenstår det å se hvilket flertall som finnes, og hvor stort det er. Det største opposisjonspartiet har ikke bestemt seg for hva de skal mene om deres representanter stilles fritt, eller om de foreslår et kompromiss. Vi må ta debatten internt, og så tenker jeg at Høyre skal bestemme seg for hva Høyre skal mene. KrF kritiserer lovforslaget. Men 95% av abortene foregår jo før uke 12. Er da dette et veldig stort problem? Altså, hver abort er et etisk dilemma, og vi må gjøre alt det vi kan for å redusere antall aborter. Loven har jo vært et skjørt kompromiss. Kan ikke dine forslag nå komme til å sette denne loven i spill, både i skjerpende og mer liberal retning på Stortinget? Det er ganske stor enighet i Norge om at dagens abortlov trenger en fornyelse. Nå er det opp til Stortinget å bestemme hvilke endringer det kan bli i dagens abortlov.